Takk, president. Jeg registrerer at statsråden ser på pleiepengeordningen som en trygd. KrF ser på det som et arbeid for samfunnet og det beste for ungene. Og i budsjettarbeidet så har KrF spurt spørsmål om provenyeffekt av flere sider av den pleiepengeordningen som nå er vedtatt. Noen av de mulige forbedringsforslagene for denne pleiepengeordningen medfører nødvendigvis ikke store utgifter for staten. Derfor så blir mitt spørsmål, hva er årsaken, men det har store konsekvenser for familiene, men hva er årsaken til at regjeringen, når de vet at det ikke er så stor provenyeffekt, ikke allerede i vår foreslo en ordning som ga mer økonomisk trygghet, mer forutsigbarhet for de familiene som da sliter, når en vet at effekten økonomisk ikke er stor? Statsråd Hauglie. President, den ordningen som vi la fram og som vi fikk vedtatt, riktig nok så var det om en endring for de alvorlig syke barna, så vil jo ordningen innebære være betydelig bedre ordning enn den gamle ordningen, mer forutsigbart ordning, mindre skjønnsutøvelse, flere innlemmes, og færre vil gå ut og inn av ordningen, slik som den gamle ordningen la opp til. Så alt i alt vil denne ordningen medføre bedre rettigheter og mer forutsigbarhet for de familiene som nå innlemmes i den. Vi mente at det å gå fra 100% til 66% var en rimelig ordning. Man sidestilte det med kompensasjonen for pleie- og syke barn som er egen sykdom. Og så registrerer jeg at det er ulik oppfatning i denne sal om pleiepengeordningen skal være en midlertidig inntektssikringsordning for familier som har inntekt, slik som den gamle ordningen var, og som det nye legger opp til å være, eller om det skal være en statlig pleielønn for familier som påtar seg pleieoppgaver på vegne av kommunen. Jeg mener at pleiepengeordningen fortsatt skal være en midlertidig inntektssikringsordning, men registrerer at det er uenighet i salen om dette.